Nei, jeg er noe slektfatta. At jeg liker å skremme folk! Hei! Ble du skremt nå? Å ja. Han ble skremt, ja. Noe aldeles. Her står du. Lina kommer til. Nå går ned her. Så spent fast denne hagla her. Se der, du. Det henger 100 kroner på en snor midt ute i skogen. Om jeg tar den 100 kronen der, så... Oi! Det er noe som prøver du med her. Du ble skremt, ja. Still. Kjæring, jeg ser på det. Det er sånn som meg.